Marius Eriksen, hvorfor må jeg betale studieavgift til BI? Handelshøyskolen BI er en privat selveiende stiftelse. Vi mottar noe støtte fra staten, men det meste av våre inntekter kommer fra studentenes egenbetaling, studieavgiften. Men kan du fortelle litt mer hva pengene går til? Ettersom vi er en privateid stiftelse, så er det ingen eiere som skal ta ut fortjeneste herfra. Alt går til å lage et bedre studietilbud. Gode forelesere er jo viktig, men hva med studentmiljøet? Vi bruker mye penger på at du som student skal ha det bra. Vi har toppmoderne campuser i Trondheim, Bergen, Stavanger og Oslo. Så er det jo også slik at BI har investert tungt i å ha topp miljøvennlige campuser, og vi har noen av de mest miljøvennlige campusene i verden. Og det er godt å tenke på når man skal tilbringe mye tid her i årene som kommer. Hva er det jeg får på BI som jeg ikke får på andre skoler? Handelshøyskolen BI er en Triple Crown-akkreditert handelshøyskole. Det betyr at vi er faktisk en av de få skolene i verden som har oppnådd dette kvalitetsstempelet. Hva betyr det egentlig for meg? Jo, det betyr egentlig at vitnemålet ditt er attraktivt og anerkjent ute i verden, som gjør at dette er et springbrett for enten videre studier internasjonalt, eller faktisk en jobb i et anerkjent internasjonalt selskap. Gjør det meg ekstra attraktiv for arbeidsmarkedet? Det vet vi at BI-studenter er allerede. Vi undersøker hvert eneste år hvorvidt BI-studenter får seg jobb og hvor godt de får betalt, og vi vet at de lykkes godt i arbeidsmarkedet. Vi forsker også på hvordan det går med studenter fra BI, og vet med trygghet at BI-studenter flest de har en trygg økonomi og en trygg jobb, og de er hakket mer fornøyde med livet sitt enn folk flest for øvrig.